God morgen! God morgen! London dag igjen! God natt heter det. Egentlig, for at dette er en trøtt gjeng. Yes. Men jeg fikk sove litt i hvert fall, det er jo ikke verst. Så nå må vi bare få ting inn i bilen, og så skal vi kjøre til Gardermoen. Det er dumt å gå her, altså. Thank you.
herregud. Yeah, I'll prefer to have clock at 6. Yeah, I'll just drive back there a bit later when it's ready and pick it up. Jeg er helt sikker på at ikke vi har frokost på rommet, altså. Nei, ja, ja, det, vi har frokost på rommet. Frokost på rommet har vi i hvert fall ikke. Det finnes alltid et sted. Er det en ting som ikke er vanskelig i London, så er det å finne sted å spise frokost? Ja, altså, bare der vi gikk oppover nå, i stad, så var det jo mange steder som sikkert serverte frokost. Og så hvis vi hadde bare gått andre siden av parken, så hadde vi kommet opp der vi spiste frokost forrige gang. Da. Oh my god, det er det rommet her. Jeg finner ikke lys. Her. Nei. On. Rett ved døra. Ja, men jeg trekker på begge dem. Ok. Det er ikke det beste lyset her inne, men her, vi har massiv pult, eller? Kommode. Og så er det... Jeg digget den stolen, som dere ikke ser. Og så sengene. Guro har da tatt den. Jeg får den inn til veggen. Og så skal jeg se om jeg kan få vise dere badet. Skal dere da? Badet var veldig, veldig fint da. Og veldig lys, Guro. Det kan hende vi må filme videoer her inne. Hallo! Jeg har bare vært ute i stormfrisyren. Og så er det da skap. Som det er ikke noe særlig inni. Jeg vet ikke hva jeg mente at det skulle være inni der, Yasmin. Jeg sitter og redigerer videoen til i morgen, og så fant jeg ut et veldig morsomt klipp her. Se nå. Og oppi der så ligger det... Vi skvetter helt på likt. En tvillingskvett. Det er gøy. Det er forresten en innkjøpsvideo, folkens, som kommer i dag når dere ser det her. Så jeg synes det rommet her er veldig, veldig fint. Og så har vi da, skal vi se. Her var det ingenting i kjøleskapet, men det står på, så vi kan kjøpe drikke. Og ha i skapet, holdt jeg på å si. Så nei, jeg synes det er veldig, veldig fint rom, jeg. Nå skal jeg sette meg ned, for jeg er litt sliten i beina mine. Vi har fått shoppa litt. Selvfølgelig, jeg og Guro har tatt, vi har fått vært, vi var ikke inne på Sherlock-museumet, men vi var inne i den butikken som hører til. Og der var det mye fint, så vi bare kjøpte over sånn bitteliten ting, men dere får se det i innkjøpsvideoen som vi håper at vi skal få filmet, og som da blir lagt ut i morgen. For vi har ikke på en måte forberedt noen video til morgen, fordi vi tenkte at vi skal filme igjen i dag. Nå er jeg veldig gul, se, men det får gå. Hvem sang om det? Da fikk vi en sykehus. Sausen er jo nesten den beste. Yeah.
Det er litt sånn... Dette er det gjerne halvt. Nei, jeg kan gå av. Der. Hvor moro er ikke det? Her hadde de så utrolig mye fin julepynt at det er helt vilt. Katt eller? Se på de julekulene da. Vi har også kjøpt oss julekuler som dere kan se senere. Da sier vi natta i London, dag 1. Nå er vi trøtte og slitne. Jeg og Guro fikk kastet inn litt sen kveld shopping nå på kvelden. Så da bare sier vi god natt, sov godt, og så ses vi i morgen. Natta.